Hvor skal du nå? Musicals. Musicals? Ja. Koster alt for mye. Jeg er klar over at du bare har det ene kameraet. Ja, men jeg har en veldig god idé for hvordan du skal... For dyrt. For dyrt. Her begynner dere igjen, ass. Ja, men han er en skuldskost. Vær snill nå. Det står for mye på spill nå. De vil du skal til still nå. Men du vet hva du vil nå. Så sett i gang og jobb. Det er en del sterke kvinneskikkelser jeg har lyst til å bli kjent med, skjønner dere. Kunst er ikke enkelt, selv om du er hot. Ideer kommer lett, finansiere dem går trått. Visjoner er visjoner om de bare finnes her. De begynner først å leve når det er synlig for enhver. Du må frem i dagens lys. Bit for bit må sitte sammen. Med slit og flit, all del i et puslespill. Må plasseres før du ser motivet. Og når emisjon er som en ild som brenner for å settes ut i livet, må du også selv ta initiativet til å sette sammen. Bit for bit, stykkevis må sette sammen. Rykkevis, laget også Ibsen sin Peer Gynt. Først altså må du ha et grunnlag, ellers er du tapt før du har begynt. Ikke tro at du kan ta en fridag, om du vil høre andres forslag. Har du en visjon du vil beskrive, og da må du selv ta initiativet. For det som er en kunst, er å sette sammen, bit for bit. Link for link, veldig systematisk, ja det må vi. Drink for drink, må du gripe sjansen mens du kan. Fire kom til party for dramatisk, får du bare modig holde stand. Også vær politisk og diplomatisk, uten at de tror du er fanatisk. Kunst er ikke enkelt, vær en mini-detalj er en megabeslutning. Men visjonen er født, og da er tvil en forbudting. Hva betyr en cocktailprat for mye? Om du får en sponsor til for mye? Synes du de ytre krav er strenge? Må du huske at det koster penger? Sånn at du kan få lov? Nei, så dine ideer kan få være med noe. Opp i Nora, hvor vi bor, her finnes det ingen skole. Morra mi har lært opp meg, og vi tar det som det faller seg. Vi tar det som det faller seg. Folk som oss kan le og slåss, vi trenger ingen lærer. Våre ABC er grei, vi tar det som det faller seg. Vi tar det som det faller seg. Vi tar en tur ut med kjæresten, inn i Guds frie natur når det er måneskinn. Da trenger du vel ingen bibel, eller for å skjønne hvor fyren vil lese om den kveld. Det er naturliv. Det er naturliv. Min onkel kan ikke skrive det navnet han er døpt. I forgårs fikk en sjekkbok, og du skal se alt han har kjøpt. Fatteren sa til mutteren min, vi skulle vel hatt noen unger her vel? Så her står vi hånd i hånd, for at alt som fant seg sånn. For alt alt som fant. Ok, Morales, fortell litt om deg selv. Altså, jeg hadde kommet inn på teaterskolen,
jeg holder på å dø av glede. Jeg mener, jeg hadde drømt om det hele livet, å bli seriøs skuespiller. Alright, det første dagen på skolen, og herr Kar, altså dramalæreren, han ber oss sette oss ned på gulvet med bena rundt hverandre, en etter den andre, og så sier han, god morgen, vi skal improvisere. Dere sitter på en bobsleigh, det kaldt ute, det sner. Klar, kjør. Dagen lang satt vi der og forsøkte få en stemning. Få en stemning, kaldt og sne. Dagen lang satt vi der og forsøkte høre vinden. Kjenne sneen lave ned. Og jeg grov meg helt ned til bunnen av min sjel. Men alt det jeg fant var tøv. Ja, jeg grov meg helt ned til bunnen av min sjel. Jeg sa prøv. Ja, prøv. Og alle de andre sa usch, usch. Å, jeg hører vinden. Jeg kjenner kullen. Og herr Karl snur seg til meg og sier, ok, Morales, hva følte du? Og jeg sa nothing. Jeg kjente nothing. Og han sa nothing. Har ingen bruk for her. De andre kjente. Jeg bare tenkte så inn i hesterumpa kjedelig det er. Og Karp sa, Morales, du bør nok begynne på gymnasiet i stedet. Du blir aldri skuespiller. Aldri. Neste gang kom det mer, og vi skulle være borduk. Være sportsbil, iskremvogn. Så sa Karp, det var bra hvis jeg slapp å se Morales. Prøv, Morales. Iskremvogn. Og en røst kom helt ned fra bunnen av min sjel. Den sa jeg må snakke med deg. Ja, en røst kom helt ned fra bunnen av min sjel. Og den sa til meg, herr Karp er nothing. Hans kurs er nothing. Hvis du vil bli noe, så finn en bedre vei. Finn et teater. Du vet du har. Sikrer, det var slik det gikk med meg. Året etter så jeg at Karp var død. Og jeg grov meg helt ned til bunnen av min sjel. Og gråt. For jeg følte nothing. Vi
ikke inne, nei, ta en tur ut. Vi hører musikk et sted. Sliv en kabaret, min venn. Kom til vår kabaret. Glem proffe tinner med dommedags tut, som sier det synd å le. Liv en kabaret, min venn. Så kom til vår kabaret. Jeg hadde en venninne som het Elsie. Vi delte en gang leilighet i Chelsea. Hun var ikke den som blygt holdt seg på matta. Nei, når svenska sist tok jeg 100 kroner natta. Den dag døde begynte folk å snike. For mye gin og piller, stakkars pike. Men Elsie, som en dronning, kisteklett. Hun var det gladeste like jeg har sett. Nei, aldri kan jeg glemme Elsie. Da hun snudde seg og så på meg og sa: sitt ikke inne, nei, ta en tur ut. Vi hører musikk et sted. Vårt liv er en kabaret, min venn. Kom til vår kabaret. Hva angår meg, ha, så sverget jeg. Så dyrt og hellig der i Chelsea. Når jeg går, så går jeg som ser ingen lysning eller vei, har ingen venner jeg kan se til.